Du finner ikke noe mat inni der, se. Nei. Viser du opp meg? Skal du knytte skoene mine nå? Ikke bit da. Smak litt da. Ja, men ikke ta så mye. Ikke ta så store tygg. Smak litt sakte da. Ja. Så ja. Du er litt tilbake. Ja, så god. Det er artig med følge, for jeg er så ivrig på det. Jeg kan tilbake. Ja, veldig. Det kan bli litt sakte, ja. Ja, det får bare være. Fint det der da. Ja, ikke stig der. Veldig fint. Ja.
var like liten hun gråa bak deg. Det ser hun her. Kevin, ja. Ja. Hallo. Hallo. Så fin, ja. Så fin. Å, så fin. Ja. Å ja, får ikke noe godt der, nei. Der kanskje. Å, ja. Å, ja. Får ikke noe sånn, altså, hva? Nei, jeg har Mona som har ringt meg opp igjen. Hun ringte i sted, sjef. Kan du spise meg opp? Au! Au! Ikke ta så store tygg, da. Det går med helvete med fingeren til kroner han over hoven, og sånn, det er en sånn kronisk sak, da. Åja. Så fin. Ja, så fin du er. Og så lange øyevippene, øyebryn. Det er sånn som folk ikke kjenner til. Det er sånn Åh, oh, ja. Åh, så fin. Ja. Han har det. Men du kan gjøre det mer komfortabelt, men det er smertefullt dem, da. Ja. Så. Du er nødt til å høre oss med vittighet. Han kan komme og bedøve et foto hvis du skal jobbe med det i morgen. Marie og Eileen, ser du? Jo. Ja, sikkert. Jeg er på å bygge meg en grill, ikke? Åja, tønnegrill. Hva er det da? Ja. Det er så herlig her ute på det her. Ja. Jeg venter jo flere følge år, eller? Nei, flekkene som står sammen med hingsen skulle vi egentlig ha, men du kastet i januar. Ja, ah, så kjønner jeg. Det var rødt og hvitt hoppefølg. Mm. Ja, så fin det. Åh, oh, ja, kjønner jeg litt. Åh, oh, nå har jeg fått en kompis. Nei, men kompis, så bare tar tida til å sette seg ned til ham, så du må ned på sitte stilling, eller så får du ikke kontakt. Huk var ikke bra nok. Nei. Ja, men jeg så. Å, Marika! Ja, sånn, ja!